Her kommer de gutter, ser du. Vårtecken. Lager bil i sikte, ser ni? En fin lager bil. Kan det være dynamitalje, eller hvem faen er det, tror du? Han var tidlig ute i år. Jeg har stått og ventet på lenge, ser du. Den kommer her. Den kommer her, skal du se. Her kommer dynamitalje. Vi tar den på ferske, skal du se. Der har vi han, kommer han. Der har vi han. Der kommer han. Her ser vi. Aha. Det er gasset, kom her, kjøp på! Han vil ikke gi gasset. Han kjøper sikten nå. Det er første dag av bilen i år. Får vi se om det her, så kan gi gass nå det. Der, kjøp på! Han kjører forsiktig nå. Merkelig det da, det er sko. Gasset sakte da, ok. Det har vi sett i hvert fall.